mestparten av kjøttet som vi bruker er grass-feedet i den naturen som vi har, med den voldsomme allsidigheten, med fjell som er grønn helt til, til toppen. Vi bruker kun salt og pepper, og resten bidrar naturen til med de urter og de smakstilsetningene som har med oss. I utgangspunktet melk, fløte, egg og sukker. Og det eneste som ikke vi har produsert i vårt nærområde er sukker, for sukkerplantasjene her på Sandsletta er litt dårlig. For øvrig så bygger vi ikke opp noe nytt i Las Vegas, men Lofoten er helt klart en matregion som har potensiale innen turisme og rene smaksopplevelser.